Denne strandsneglen kalles buttstrandsnegl og ligner litt på den vanlige strandsneglen, men den har ikke et spir som stikker spisst opp slik som hos den vanlige storstrandsneglen, her de to ved siden av hverandre. Buttstrandsneglen finner du gjerne på brunalger i fjærer, hvor de går og rasper og spiser på tangen. De er ganske godt kamuflert, for ikke så lett å bli funnet og spist av for eksempel strandkrabbe. Men du finner den gjerne hvis du rister tangen med et fat eller håv under. De har antenner som de kan føle med når de går. Her kan du bak, oppå foten, se et brunsvart lokk som de kan bruke til å stenge seg inne med. Her kan du også se at de har øyne,